I dette tipset skal du få se hvordan du kan kombinere flere PowerPoint-animasjoner og lage en tøff smooth zoom-animasjon i presentasjonen din, som gjør deg til konge på Teams-møtene dine. Så ikke gå glipp av denne. Følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan lage en stilig smooth zoom-animasjon i PowerPoint. Microsoft har jo allerede en zoom-animasjon innebygget i PowerPoint, men den er for brå og grov og ikke silkemyk og behagelig, som vi alle kunne ønske oss. Ja, nå slipper du endelig å skremme fintfølende møtedeltakere og ødelegge hele presentasjonen med brå og uforutsette animasjoner. Bruk denne muligheten til å imponere kunder og kollegaer med en deilig, myk smooth zoom-animasjon i dine presentasjoner. Ja, du blir garantert konge på alle Teams-møtene dine. Og som alltid er det enkelt å få til selv. Bare se her. Du kan begynne med å starte opp PowerPoint slik som dette. Her har jeg laget en liten presentasjon med en flott Microsoft 365-sky full av dokumenter, mapper og bilder som jeg vil animere med smooth zoom. Men før vi lager stilige animasjoner for å imponere dine kollegaer, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Start først med å klikke her på animasjoner, som du finner øverst på menyen i PowerPoint. Nå markerer du objektene du vil animere ved å klikke på det med venstre mustast, slik som dette. Deretter klikker du her på Legg til animasjon-ikonet øverst på menylinjen. Helt til slutt velger du animasjonen som heter Øk, reduser, som du finner på den gule animasjonsmenyen. En liten ting før vi går videre. Husk å slå på visningen av animasjonsruten i PowerPoint slik som dette, dersom den ikke synes her på høyre side. Da blir det enklere for deg å jobbe med animasjonen etterpå. Da skal vi justere litt på den første animasjonen. Dobbeltklikk på den her i animasjonsruten. Så klikker du her i størrelsesfeltet øverst i vinduet, der det står 150%. Her endrer du til 10%, slik som dette. Klikk OK når du er klar. Da skal vi avslutte den første delen av animasjonen ved å endre varigheten på den her oppe til høyre. Klikk på pilen for å redusere varigheten fra standardoppføringen på 2 sekunder til den minste som er 0,01 sekund. Ja, nå er du klar med første del. Da kan du legge til den neste delen av animasjonen. Gjør som du gjorde tidligere og klikk først på Legg til en animasjon, og deretter velger du Øk, reduser, slik som dette. Og vips, så har du fått en ny animasjon i animasjonsruten din. Dobbeltklikk på animasjonen slik du gjorde tidligere. Nå skal du endre størrelsen igjen. Og her er fristelsen stor til å sette 100%, men ikke gjør det. Denne gangen endrer du fra 150% til 1000%. Høres det rart ut og litt ulogisk ut kanskje, men stol på meg. PowerPoint får dette til å fungere. For å få en smooth zoom og jevn animasjon på objektet vårt, må vi gjøre landingen litt mykere. Her endrer du på slutten av animasjonen ved å gjøre den lengre. Strekk den ut til 2 sekunder ved å dra i slideren på menyen, slik som dette. Og klikk OK når du er klar. Før vi starter med siste delen, er det lurt å endre litt på oppstarten av animasjonene våre. Velg animasjonen slik som dette, og klikk på Start her oppe til høyre. Nå endrer du til med forrige, slik at du ikke må klikke på hver animasjon for å spille det av. Gjenta den samme prosedyren på den andre animasjonen du har laget. Nå har vi endelig kommet til den siste delen av animasjonssekvensen vår. Dette er også den enkleste. Klikk på Legg til animasjon igjen her oppe på menyen. Denne gangen velger du Ton ned animasjonen, som du finner på de grønne animasjonene. Alt du trenger å gjøre nå er å dra den siste animasjonen opp på animasjonslisten, slik som dette, slik at sekvensen starter med denne. Og da er du klar. Nå tester vi animasjonen. Smooth zoom er på vei. Ja, se her, dette ble jo kjempestilig. Husk at du kan gjøre den samme prosedyren på tekst også. Kopier bare hele animasjonen ved å klikke her på Kopier animering, og legg den på teksten du vil animere ved å klikke på tekstobjektet slik som dette. Ja, nå slipper du å gå gjennom hele prosessen en gang til for hvert objekt du ønsker å animere. Smart, ikke sant?
Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.